Her i Kristiansand er ikke stemningen fullt så høy som i Sarpsborg. Karsten Johannessen, oppmann i Start, en kommentar. Ja, den var jo høy under kampen, men inntil vi fikk høre at det var 3-1 til Hødd nede i Sarpsborg, så sank jo stemningen betraktelig. Og det er ikke noe rart, det er det ene målet som har fulgt oss i hele året, og det skulle avgjøre vår skjebne her i Kristiansand, på hjemmebane. Noen lyspunkter tross alt i situasjonen slik den er? Ja, det er det at guttene vil jo fortsette, og de vil gå inn for neste sesong for fullt. Så denne kampen her lover jo godt som en ny start for neste år. Odd stadion, Skien, oktober 1972. Start slår Odd 2-0 og er tilbake i vår øverste serie. Skåringer Rolf Gjermundsen og Torstein Andersen. Det var mange kristiansandere henne, enormt mange kristiansandere. Og de hadde jo glanset keeperen i mål, Geir Karlsen og allting så fint ut på oppvarmingen for dem. Men vi vant. Måtte dere vinne for å rykke opp da? Ja, det mener jeg vi måtte. Vi kunne ikke greie som vi har gjort. Det var Frivold som la en ball igjennom til, slo han tilbake igjen til Høyde Rolf, og der kom han som, han var bak nemlig. Så kom han som en kanonkul. Med rest av bank, Geir Karlsen gikk aldri opp nevene. Før du så noe der sto i bukt. Matpengene gikk til ballen som ligger der. Som har med signatur Harald Båsland under. Men man hadde jo ventet seg atskillig mer av Breitner. Dog fikk man se at Stein Thunberg svært ofte tok seg pent av nettopp Breitner. Svein Mathisen spilte glimt, kan man si, men her raser han opp på venstre siden og gjør en praktfull prestasjon, stikker nydelig gjennom til Helge Haugen, og han gjør ingen feil, plasserer ballen forbi Franke, og dermed er det sensasjonelle resultat et faktum. Og også i kveld skal vi rette blikket mot årets fotball-VM, og her i studio har vi Einar Gjørum, Karsten Johannessen og kollega Arne Skeie. Og Karsten Johannessen, jeg har hørt fortalt at du en gang var på et trenerkurs der Helmut Schön var en av foreleserne. Og at du der spurte han hva det gjorde med trege fotballspillere i Vest-Tyskland. Og hva svarte han da? Ja, jeg spurte han om det, fordi at, vi har jo visse typer som vi gjerne har opp hurtigheten på. Og han så litt rart på meg, så sa han, det problemet har vi ikke i Tyskland, sa han. Hvis de er så trege, så driver de enten, løper de 10.000 meterne, eller så er de orienteringsløpere. Det var jo et klart svar. Så jeg vil gjerne ha, når man ser på disse folkene, så er det tydelig å se at det er jo topp rase når det gjelder hurtighet. Det er jo det som særpreger fotball. Så var det helt mot slutten av første omgang, og alle skjønner hva dette betyr. Det er startvippen som skal benyttes, Svein Mathisen i hovedrollen. Men litt i høyeste laget, og selv om det ikke ble scoring på denne måten, så fikk man i alle fall vite at det var 1-1 på Åråsen. Vi går ut for at jubelen over Starts seriegull enda ikke har lagt seg i Kristiansand. Kampen om gullet var intens og jevn til siste minutt, og Bryne ga seg jo først på målstreken. La oss med en gang oppleve dramatikken i serieavslutninga. Start Rosenborg, Knut T.H. Gleditsch. Start slo an tonen, ganske fint og offensivt, men i det 15. minutt, da ledet Bryne 2-0 hjemme. Og da skjedde dette. Viggo Sundmoen stikker fram, får ballen tilbake og slår inn forbi Roald Rørheim. Og dermed leder Rosenborg 1-0, bare et kvarter ut i kampen. Dette var ikke etter Starts regnskap. Svein Mathisen er på farten, får på seg Grøndalen, og så kommer Steinar Nilsen til. Og Rolf Nyhus, den gode dommer i den meget innholdsrike og dramatiske kampen, peker på straffesparkmerket. Og Svein Mathisen, etter 37 minutter, gjør ingen feil. Han pleier ikke å gjøre det når det er straffe. 1-1. Vi er litt ute i annen omgang. Her er Steinar Aase. Finner sin fine posisjon etter hvert inne foran målet til Anders Eggen. Og der er han med et langt bein, og dermed er det 2-1 til start. Og det er bare 6 minutter som er gått av annen omgang. Da var jubelen på topp, landet inn på 9000 på Kristiansand stadion, og den skulle ikke legge seg da dette skjedde. Steinar Aase igjen. 3-1.
Og i dette øyeblikk så var så avgjort alle gullmedaljene i Kristiansand. Det trodde tydeligvis også startspillere, som etter 3-1 gikk inn i en slapphetsperiode. Odd Iversen slappet ikke av i midlertid. Et praktfullt frispark plasserte han tett utenfor muren og helt inne ved stolperoten, og 3-2. Og det var ikke spilt fullt en halv time av annen omgang. Odd Iversen spilte i det hele tatt en glimrende kamp. Ja, de gjorde nesten hele Rosenborg-laget, og de var så avgjort med på å gjøre denne kampen både spennende og severdig. Noen minutter senere får Odd Iversen ballen ute på siden. Vi skal se hvor mesterlig han legger inn her. Øyvind Husby, og 3-3, og der forsvant gullmedaljene over til Bryne igjen. Det var ikke mange minuttene å gjøre det på nå, og publikumsbegeistring den smittet ikke så veldig mye over på Rosenborg. Men så skulle det ganske snart, og bare snarere 10 minutter før slutt, eksplodere. Steinar Aase igjen i hovedrollen, sammen med sin angrepskollega Svein Mathisen, som her har ballen, og ser på Steinar Aase nå. Header bakover, over Anders Eggen og i mål. Og så har Start gullet igjen, for de leder 4-3, og 3 mål altså av Steinar Aase. Karsten Johannesen, det er liv og røre her. Gratulerer med gullet, men kunne det være nødvendig å lave det så fryktelig spennende? Nei, da, vi hadde ikke lagt opp til det. Du har helt rett i det, men noen ganger var vi inn i gullstriden, noen ganger var vi ut av gullstriden, men så endte det godt til slutt alligevel. Nei, vi hadde jo ventet det at vi skulle ha det avgjort i første omgang her, men vi satt i gang en veldig god åpning. Men Rosenborg var jo med på Nordlandet i hele første omgang, og dels i andre omgang. Men da dere lå på 3-1? Ja, da må jeg si at da begynte det å verke litt, grann, ja. Vi var jo faktisk tatt inne med 3-1, og vi var ute med 3-3. Hallo, mens vi venter på Karsten Johansen, så skal vi... Ja, det er litt liv og røre i bakgrunnen, Karsten. Det er flere som venter på å gratulere deg med gullet, så det er ganske ille her. Men kan du høre meg? Nei! Ja, fantastisk! Har du opplevd maken til stemning noen gang? Nei, det er ikke... Du hører alle gullmedaljevinnerne nå her. Helge Haugen, Stein Thunberg, Jan Sigurd Ervik, Svein Mathisen, Steinar Aase. Ja, fantastisk stemning på Kristiansand stadion. Men like før sesongen starter er det selvfølgelig ingen bønn. Det skulle da også bare mangle. Fjorårets seriemester har store forpliktelser mot seg selv og ikke minst byens entusiastiske publikum. Til tross for været, det var virkelig treningshiver og glød i disse gutta, som altså skal forsvare sin posisjon fra i fjor da de ble årets seriemester. I all slags vær, det går alltid en starttrening når Karsten Johannesen er i bildet. Ja, vi slipper ikke treninger for om det kommer litt slaps. Vi setter i gang uansett. Vi kan gjøre noe for det at det er litt slapsete. Karsten, det er vanskelig år efter en knallsesong i fjor. Jo, det er det, men det er vi klar over. En sånn seier som dette her, den forplikter jo. Så vi satser i gang og forsøker å komme blant de beste klubbene igjen i år. Hva skal vi si om dette radarparet ditt, Steinar Aase, Svein Mathisen? Vel... Det er vel så, som så, de er på Steinars skorte halve sesongen, mer eller noen annen gjorde. Så vi håper han skal legge til noen 50% mer til sommeren. Er det noe spesielt du har gjort forandret på i år? Ja, vi har det. Vi har forandret litt av hvert. Vi har det, og det tror jeg skal bli til fordel for publikum og fordel for fotballen i seg selv. Hva er det for noe? Vel, vi forventer å se. De er blitt hardere, guttene. Mer mann-mo-mann-trening og så videre. Jo da, vi skal bli hardere. Karsten, altså, det er som alltid du er den glad gutten. Skulle tro du hadde vært modell for Bjørnstjerne Bjørnson, en glad gutt. Nei, men jeg er fra den fineste plassen i verden. Er det bare grunnen? Har du fint lag også? Ja, Østby var med. Vi har 18-19 mann der. Og samme store optimisten er du? Når man driver med fotball, så må man alltid være det før kampen begynner. Straffespark-affæren, den må ha sett sitt siste år. Det er ingen tvil om det. En kamp over når fløyta er gått, og skal guttene ta på straffespark. Slitende og bløde og fæle, vekk med den der showet der. Vi skal spille fotball,
Og når fløyta går, så er poengene deres ut. Start kunne greie seg med uavgjort denne ettermiddagen. Bryne måtte vinne med to mål eller mer for å bli værende i første divisjon. Et enkelt og greit utgangspunkt for begge lagene før kampen, og med Start som favoritt. Vi satser på å komme her til Stavanger for å vinne. Det er vårt mål. Det legger vi opp til å spille offensiv fotball. Og jeg håper vi skal få den plassen vi fortjener i første divisjon fra neste år. Ikke ri på uavgjort, altså? Nei, det ligger ikke i vår natur, det. Omsider får Tor André Dalum ballen der. Men Geir Giljahus er uheldig, og han lager selvmål, og 1-1 22 minutter senere. Svein Mathisen, siste kamp i dag, sier han. Tor André Dalum klar igjen med foten, og der 2-1 til Start, og det ser uhyre lovende ut for størlendingene. Start dominerte i slutten av første omgang, og her i annen, 12 minutter i annen omgang. Sten Glenn Håberg, 3-1 til Start, og da er det ikke stort mer å si. Slik så det ut etter kampen. Det er for det meste sørlendinger her. Det laget som står på her ute, det er jo bare unge gutter. Hvis vi trekker fra Svein da, så er vi bare 19 år. Så dette laget her, det burde vært mye fotball i altså? Ja, det er jo ingen tvil om det. Du ser gutter høyner seg noe enormt når de kommer her mot gode motstandere. Og i hele høst har det jo bare gått en vei. Det har det. Så jeg håper vi skal lave en god figur i første divisjon. Vi er ikke gått opp i første divisjon for å være noe sånn slakteoffer. Vi er gått inn for å skal gjøre det en god kamp der oppe på der vi har pleid å spille. Blir Karsten Johansen aldri lei av fotball? Jo, det er selvfølgelig noen dager du blir lei av litt av hvert, men så kommer du ut her sammen med ungdom, vet du, så blir du som en sprelsking igjen, vet du. Sånn er det bare. Fotballen gir deg ung, og fotballen gir deg veldig, veldig mye. Starttrener Karsten Johansen ble feiret like før avspark fordi det var hans siste kamp for laget. Og startgutta ville fortsette feiringa etter avspark. Vi er inne i første spilleminutt. Tore Løvland trekker seg opp på høyresida, finner Tore André Dalum, som finter en vikingspiller, og legger ballen i lengste hjørne. 1-0 til hjemmelaget, Start er sikret første divisjonsspill, og kampen er 1 minutt og 15 sekunder gammel. Målene kommer jo litt kjelkete for oss, kan du si, ikke sant? I og med det ble 1-0 til oss ganske tidlig, og så utlending til 1-1, og så var det 1-0 på Kongsvinger. Så det var litt kjelket å jobbe med her. Knærne var litt vanskelig å ha med å gjøre av og til. Og. Men som sagt, så tror jeg det at på den måten vi spilte disiplinering på slutten, de siste 20 minutterne, så gjorde det at vi greide å ha dette her i land. Nå var det her den siste kampen din som førstedivisjonstrener for Start. Hva gjør du, Karsten Johansen, neste år? Jeg står vel under palmen der oppe, tenker jeg, og ser på guttene når de vinner førstedivisjonen. Et trenerskifte gir ofte ny styrke og selvtillit i laget. Derfor var forventningene store da den gamle trenerhøvdingen Karsten Johannessen i dag vendte tilbake til Start. Og supporterstammen hyllet 70-åringen, sultne på poeng etter 7 magre hjemmekamper så langt. Karsten Johannessen har overtatt et Start på nedtur før, og klart å snu trenden. Han er også den som har ledet klubben til de 2 eneste seriemesterskapene som sørlendingene har tatt. Hva har du sagt til spillerne dine nå like før kampstart, Karsten Johansen? Nei, vi har ikke sagt noe her på banen. Vi sier det siste der inne. Det er Pauli Aar som kommer der inne. Publikum har klappet for det. De venter underholdning. Ja, vi får håpe det. Vi vinner. Det er vinning. Det er det som er det viktige underholdningen der. At du er tilbake hjelper kanskje litt det også? Vi får håpe det. Start på hugget igjen denne gang. Lee Robertson 1-0. Da var det gått 17 minutter. Karsten Johansen hadde satt skotten på topp da Toto Dalum måtte kaste inn håndkle like før kampen. I andre omgang fikk Start vinden i ryggen. Det førte til dette fremspillet til Lee Robertson. Han gjør ingen feil, viser målteft, og det står 2-1 til Start. Ellevill jubel på tribunen, og en svært glad 70-åring. Og 5 minutter før slutt skal det endelig lykkes for den ivrige Lee Robertson. Han misser på første forsøk, men slenger seg på returen og jubler sammen med Start for 5-0. Hey, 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 hey.
Var på tida med en seier, Karsten. Men ta bilen av disse guttene her. Jo, men nå var det det. Han kom litt sent den seieren, tenkte jeg på. Nei, du gav, det kommer alltid på tida. Nei, vi skal vinne resten av kampen nå. Vi er underveis. Andreas Ottossons 2-1-skåring mot Rosenborg på Lerkendal i går kveld gir Start håp om fortsatt eliteseriespill på Kristiansand stadion neste år. Men da må det tettes igjen bak, ifølge gamle treneren Karsten Johannessen. Ja, altså hvis de får orden på forsvarsspill, så er muligheten meget stor. Får de ikke orden på de midtstopperne og bakkernes plassering når ballen kommer inn fra siden, så har vi ikke en nubbesjans. De må samarbeide. Nå vet jeg Preben Gunnarsen, han prater ikke mye, han har ikke, som jeg har sagt det før, tidligere, han har ikke pratet sin konfirmasjon. Så dette er litt, altså, det gjelder at de prater som kjeft må gå i ett på dem. Og Starts tidligere suksesstrener har en klar formening om hvordan midtstopperne skal stå. Ja, gjør det. Han er ikke dekket der heller. Nei. Ja, så skal vi ha en nubbesjanse her, altså, så er det kvalifiseringsplass vi må gjøre enige med. Klarer de seg? Ja. Kvalifisering. Håpløst av Start i går, men det er ikke alle som gjev opp laget. Kanskje spillerne kunne ha bruk for en historieleksjon av gamle treneren. Det var en fullstendig kaos alle sammen, og de får ta ansvar alle 11 spillere, pluss ledelse, og ta ansvar for det som skjedde. Så får de bare glemme den kampen, fullstendig få han ut av høyet. Og når høsten det er da Start kommer, fullstendig. Det er ingen tvil om det. Når makrelen kommer, så kommer Start. Og du tror Start berger plassen? Ja, ikke tvil om det. Vi må ikke en spiller som går på banen må være tvil. Er en tvil, så skal han ikke spille. Ingen tvil. Vi skal greie det. Bruk ballen, Svein! Det er godt. Se de ballene som Svein legger, altså. De kunne lære noe der, altså. De der avrunde ballene han legger. Og ballen var visst blitt hardere i løpet av 22 år. Du er opp 10 når hun er med på høyet. Se her. De sitter i etter 20 år. Sitter det. Old man dream. 1-0, da går han med i gang. Hva var det? Svein Mathisen! Blir det gressmatte her? Det blir gressmatte. Begge rommene blir det gressmatte. Ikke natur. Hvem skal klippe det? Nå blir gullskoene til Svein Mathisen en av attraksjonene på utstillingen. Hvis du ser på høyre skoene i forhold til venstre, han har hatt bare venstre bein å stå med. Så det er den han har spilt på. Hadde han vært god i begge de beina å spille med, sånn som han var med høyre bein, så hadde han ikke spilt i startmiddel på år. Da var solgt i utlandet. Guds lov at jeg ikke ser meg så god med begge bein. Men det står et par tilsvarende sko nede i starthallen. Nei, jeg finner ikke noen ting der. Det står i monsteret i en etasje. Der står de. Sand i noen. Sine 81 år til tross, Karsten Johannessen er fortsatt engasjert når Vindbjart har sin siste trening før cupkampen på søndag. Tidligere i vår ble startlegenden hentet inn som spillerutvikler for Vennesla-klubben. Jeg synes det var en sabla god gjeng, entusiastisk gjeng her. Den hadde den ungdomlige gløden over seg. Når vi tar han med til klubbens nye storstue, Sør Arena, innrømmer han at det ikke bare blir med lett hjerte han eventuelt sender Start ut av cupen i første runde. Jeg ønsker ikke med Start nå i første runde. Jeg ønsker vi skulle møtes på Ullevål. Det er ikke noe å le av. Fotballen er rund. Og husk på det, de er 11 og vi er 11. Og vi kommer til å fighte til det siste. Ja, de guttene er det til i. Vær sikker. Er det vanskelig å, som tidligere starttrener og med et hjerte som banket veldig for Start, og nå plutselig skulle stå og jage Vindbjart frem til å muligens stå og slå Start ut av cupen? Nei, det er ikke noe vanskelig, for det er halvannen time det. Og sånn er det for mange trenere, og sånn er det for mange mennesker. Plutselig kommer du inn i en ny oppgave, og da må du gjøre alt det du kan. Og jeg har virkelig fått respekt for de guttene på Vennesla. De står på og jobber hver dag etter sitt arbeid. Går, kommer de halv fem på,
på treninger. Stå på hver dag, egen trening og fellestrening og allting. Så det står det respekt av. De har noe av den gamle ånden vi hadde i 73, de. Det er noen år siden det.